også lite å kommentere det, men skjerm jo den største feilkilden ever i rekruttering. Ja. Det det jo ikke noe tvil om. Det og det også godt dokumentert. Utseende en stor feilkilde. Og så det derfor jeg sier at jeg tror jeg hadde evnetestet folk, og så tatt en prat med dem. Det kjønnsnøytralt det med utseende og sånt, at gutter og jenter, pene gutter og jenter, drar fordel av å få jobber som... Ja, det tror jeg... det spesielt yrker, eller sånn på en måte utsatte? Nei, selvfølgelig, det noen yrker hvor det objektivt sett betyr noe. Ja. Men fordi det jo få yrker, tror jeg. Ja, man kan jo si kanskje veldig mye butikk, type skjønnhet, klær... Men hvor arbeidsgiver rett og slett ønsker pene folk. Men det har vært mye diskutert og undersøkt det der med kjønn, og hadde jeg forberedt meg til denne samtalen, så kunne jeg sett om jeg fant noen morsomme resultater. Men det ikke veldig stor forskjell på kjønn der. Nei. Altså, et godt utseende bra, men det skal ikke være så godt at det distraherende. Og jeg skrev en bok i 2007, som heter Lederboka, og der slang jeg med et kapittel om kvinner og utseende. Og det var synd, for all pressedekningen handlet om det kapitlet, når det egentlig var en bok om arbeidsrett, ikke sant? Ja. Men der sa jeg at på en skala fra 1 til 10, så bør du helst være en 7-er. Og da gikk jo Dagbladet gikk jo helt banana, så jeg gikk fra talkshow til talkshow. Hva en 20 liksom? Ja, og hva mener Elin Ørjas heter en 20 liksom? Men det, jeg en 20 kanskje? Ja, men det, poenget mitt fant jeg all forskningsmessig dekning for mye senere. Når jeg hadde noen flinke studenter som var interessert i tema og fant masse forskning på det. Og det jo to poenger her. Det ene at det finnes faktisk en objektiv skala på hvem som stygg og pen. For det var jo det som gjorde folk så rasende på meg i 2007, at jeg kunne påstå at noen var penere enn andre, fordi alle vil synes at noen pene og tatt rett av, ikke sant? Men hvis du legger bilder av folk framfor store befolkningsgrupper, så reiter de da overraskende likt, og det gjør de også på tvers av land og regioner. Så det det ene som det en liksom overveldende dokumentasjon på at sånn det faktisk, urettferdig, men sant. Det andre jo det at pene folk har det lettere på jobben. Om de også fant dekning for akkurat den der sjueren, det jeg litt mer usikker på. Men jeg tror dette kan vi jo kjenne igjen alle sammen. At vi... noen utseende finner du på en måte tiltalende. Og jeg tror fortsatt at skal du være kvinnelig leder i næringsliv eller offentlig sektor eller hvor som helst, så det veldig greit å se ut som en sjuer. Det var Nassim Taleb sa at hvis du skal bli operert av en kirurg, så finn den styggeste, minst attraktive og med dårligst helse. Som har kommet så langt forbi alle filterne. Da må han være utrolig flink. Da må han være utrolig flink. Morsomt poeng. Jeg litt usikker på om du vil holde empirisk, men det jo, det jo en bra tanke. Og så kan du si, hva gjør du da, hvis du ser det som en treer? Eller som en tier? Og det skrev jeg jo også noe om i kapitlet, for det var veldig sånn nytt. Det var litt sånn strikkeoppskrift-kapittel. Det var sånn, ser du som en treer, så gå i butikker med litt høyere prisnivå enn vanlig, og be ekspeditrisen hjelpe deg med klær. Og gå gjerne til en skjønnhetssalong og be om å få opplæring i sminke. Dette koster penger og tar tid, men det smart. Og ser du ut som en tier, så la være å sminke deg før du skal på jobbintervju, og bruk flate sko. Folk ble så sinte. Og dette før sosiale medier da? Ja, det var i 2007. Det helt vilt. Altså, folk var så rasende. Og jeg treffer jo folk til og med i dag. Men hvem folk? Når du sier folk, hvem mener du folk? Kvinner ja. Selvfølgelig, som sier, ja, det du som mener at kvinner kan kategoriseres på, ja, post 40, på en skala fra 1 til 10. Ja. Jeg mente bare å være grei, ja, og øse av min erfaring og visdom.
Og jeg husker Trude Teie, jo, så ga jeg noen råd på klær også, da. Ja. Hvis du er overvektig, så liksom, er det lurt, og da går du til en skredder, og så får du noe veldig behagelig bukser med strikk i livet, og så har du noe som går over der, mm. og så ser du alltid bra ut. Og Trude Teie TV 2 sa, ja, Elin, det hørtes jo, Ørjasetter, det hørtes jo veldig kjedelig ut. Og da klarte jeg å være litt munnrapp og sa, det kan du si, Trude Teie, du er jo slank. Mm. Altså, jeg er litt feit. Jeg vet at dette her er faktisk ganske nyttig råd. Men det provoserte. Mm. Men er det en to doble standarder der, at det er mye lettere, skal vi si, å kunne le av for eksempel skalla menn, overvektige menn og alt mulig sånn, men med en gang vi ymter fram på noe med kvinner og kropp, så skal vi holde helt totalt kjeft. Ja. Jeg synes jo det er ganske provoserende, for jeg synes uansett kjønn, så synes jeg man skal ikke kommentere folks utseende, på en, altså jeg synes det er uoppdragent, jeg synes det er stygt. Mener du både negativt og positivt da? At det ikke sånn kommer sånn, ja, har du tatt av noe kilo og har kjørt den? Eller? Nei, jeg er ikke der, men man skal være det er noe med jobbhygiene, det kommer an på, men særlig på jobb, men jeg må si, jeg synes noe av den der vitsingen rundt menn er stygg. Mm. Jeg husker når Kristin Halvorsen gikk på talerstolen, han var het, han er venstrelederen. Sponheim? Sponheim, nå holdt jeg på å si han svære feite. Men jeg sånn, man må god på synonymer der, for det er lov å si sånn, kraft, det er bamse. Det er sånn positivt. Han hadde sagt noe veldig uheldig. Mm. Han hadde sagt at Sylvia Brustad, som den gangen var næringsminister, prøver å gjemme seg foran et fikenblad, og se for seg henne bak et fikenblad, det er ikke et særlig vakkert syn. Han fortjente jo pepper for det. Jeg tror han på at det ble tolket verre enn det han hadde tenkt. Men så går Kristin Halvorsen, som da var finansminister, på talerstolen, og så sier hun at men, et eller annet, hun gjør narr av penisstørrelsen hans. Altså på en helt sånn eksplisitt måte. Går rett på den, ja. Og jeg var sånn, er det mulig? Dette er jo bare, liksom, jeg synes det var stygt, fordi han kan ha sagt noe dumt i et ubetenksomt øyeblikk. Hennes spøk var meget planlagt. Mm. Og det virker som det er liksom lov å si hva som helst, men. Mm. Penis er liksom det siste... skal vi si last resort innenfor sånn komme spydigheter eller hva heter det, sånne offensive ting da. Og det er jo også mest urettferdig, for det er den som selvfølgelig treffer en viss andel menn, og de blir lei seg, ja.